1-0 Jelgrim Elter og 2-0 Jelgrim Elter. Og en av oss er mannene som kom til Klassiker fra Styrkjum Lee i Tjadamon, og til Røysen i Endnastøymon. Og mitt land var en annen av dem på jordspillen, og det var Todd Jonsson i Ødleforhurtel, der fyrre maler, prigget i balten frem i midtelen, også midt av en stikninger, og så var Jelgrim her plasseret i balten i malen. Det var en 20 minutter inn i fyrre løg, og nægget det sammen i 17 løg, så var hendet det omhattet. Det var det etter Jelgrim Elter som var med over inn og kunne sette balten i malen til 2-0. Og her er Vøtsingur rundt at trusht og trusht og trusht, og det blir til ankra så i smørgla minne chanser, men ikke retna i støymen å få neka som er sted av Håland. Og tog er støvene, altså tannet, og tog er røslet i det, at KOI vinner Destin i Klaksvøk 2-0.